Tore, da det klart for ny hjemmekamp, og Ålesund kommer på besøk. Det har du dårlige minner med fra I fjor. Ja, det hjemme mot Ålesund I fjor var jo ikke noe stor høydere for min del. Eller det var jo for så vidt morsomt I 60 minutter frem til det smalt, men det historie, og nå det gått ganske nøyaktig et år siden, siden da, og tilbake sterk og klar, så gleder meg til det. Hva tenker du om, om kampen da? Vi fikk selvfølgelig en kjedelig start. Nå vi tilbake der vi skal være. Ja, da vi... jeg tror vi I rute. Vi har selvfølgelig ting vi enda jobber med og skal bli bedre på, men nå har vi fått to seier, og det gjør at vi får senke oss skuldrene litt, og så... så håper vi at det blir en morsom kamp og håper at gressmatta har satt seg skikkelig sånn at det kan spilles fin fotball der også. Så vi ønsker å skape sjanse og score mål, det vi skal gjøre hjemme. Vi skal underholde den som kommer å se på. Så kommer det en kanskje du kjenner litt fra før, Jon Arne Riise kommer og han har jo en offensiv rolle I Ålesund og da kan det være at han treffer på deg noen gang. Hva tenker du om det? Nei, det jo morsomt å ta han tilbake I tippeligaen, det jo profil og har jo opplevd mye og sånn sett gøy å få sånne spillere hjem igjen. Så blir artig å se hva han har å by på I den rollen, det jo ikke der jeg først og fremst kjenner han, men han har vel et eller annet triks på livet, jeg tror I hvert fall, så vi prøver I hvert fall å lede ballen over på høyrefoten, så han ikke får skutt for meg. Det får være pri 1. Men du har jo såpass skjørt litt at du føler at du skal ha kontroll på han. Ja, nå skal jeg være forsiktig på å si sånn I forkant av kampen, da jinxer man det, men vi føler at vi står godt, og den skal være ganske god, den som skal trenge igjen, og det skal den, men jeg tror det viktig at vi er på alle mann, at ikke vi tror at det blir en enkel kamp. Når vi hadde tre tøffe kamper, og det kommer garantert til å bli en tøff kamp til nå på søndag mot et Ålesund som sikkert vil ha poeng og som vi viser frem, men vi føler oss sterke, og vi tror at vi skal ta tre poeng, det vi. Feirer du dagen din? For du fyller jo 30 år på søndag, du må jo feire med en seier. Ja, det har vært kjedelig, å ødelegge dagen med tap. Jeg tror vi skal ta en seier først, og så får vi ta en liten 30-årsdag feire, selv om det vel ikke all verden som feirer. Det jo bare veldig tydelig tegn på at karrieren begynner å gå mot slutten, selv om det selvfølgelig har vel enda noen år I beinene.